tvei stuttlutil ting som jeg vil taka fram her i morgen og visa det da. Det er jo tvei ting som alltid vilja leggja seg opp et kristendommen og langt av teologiseminarium så kappas de vi Kristi år det er jo filosofaner, Platon og ditten og datten. Jeg vet ikke hva det er høyda. Jeg har omgang lyst der, jeg får omgang til at lese der. Jeg leser ur enske King James, Kolossebrev 2:8. Beware, lest any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ. Førske King James, være tikkun at ikkje nekkar med vår hertetje, etla rene tikkun, hertetje tikkun, jøgnun heimspekje, og fafongda vidlo, etter sige manna, etter badna lærdomon heimsins, og ikkje etter Kristin. Vi hava ta sanna godle. Vi hava ta sanna rujudømme. Vi hava ta sanna vuisdømmen. Vi hava sannløykan, atlan og Jesus Kristi, og i Guds åre, og ta gagnar ångantui er blanda Platon og Sokrates, eller hva søren var det, eller bare lukka mykje kvetar øyta. Atlar, bægi fotnar og fra nudjar tui, er blanda nekrar av tøymen og pui, tar ledja ønskje atræt Kristi. Guds visdomur og Guds sannløyke til alt fullkomi ui Kristi. Aldøyles fullkomi. Vi lesa i 4 Korint 8:30. Men av honom er tid og i Kristi Jesus, som av god er gjørdur okkon vuisdømur, og rattvise, og halgan, og endurløysing. Kristus er gjørdur okkon vuisdømur, sannur vuisdømur. Vuisdømur hesa heims er bara høyt luft, det er bara bløra, det kan være praktisk, gav praktisk råd til å liva livet betre, men det gjør ångar endaligar, holdbæra spurningar, som hjelper der verulige. Det kan gjøre livet kjadar som det betre. Det er som å færa til en life coach, du vet. Det er som at høyre en motiverande talare. Han kan hjelpe der litt av det som drop. Men hva nytta det? Hva nytta det? Løyve fløyer av sted. Jeg husker om det alltid, altså, det er du vet, jeg husker om okkur ting, når det byrja, det var 2008. 2008, det var 8 nu, det er 20 år siden. Jeg er ikke mer enn vent mer. Så stod gonge tøyen. Du vet, man var 30 og 4 stuttar tøy siden, nu er man knapt 24, halvt trusjum tror jeg. Og så 20 år tre, så er trusj. Nokker år tre, så er pensjoneraver. Min saul er langt kommet for å bo i mina. Hun langt kommet for å bo i nevn. Så jeg vil vise dere til at Guds år avværer med filosofi. Og så færer det av teologiseminarier, og hva lærer det? Filosofi. Man ser det, så er doktorene, tar doktor i teologi og filosofi. Filosofi og teologi. Hva søren hoksa der fyrir seg? Guds år avværer med filosofi. Hva skal du så lese det til? Hvis er Guds år avværer med filosofi, så vil jeg angan filosof lese. Nekran tog. Kan han ikke gjøre mer? Tog kvett er vanten,
hva det vant noe til, hva jeg sier så? Guds ord sier det her. Være tikkun. Beware. At ikke nekkar med vår hertetje, eller rene to spoil, til at han er krudj. Hvis han som vinner, han kommer inn and takes the spoils. Han tekur ronsfæge, til ronsfæge, til at han er krudj. Og hva er krudje? Men krudje er sannløygan. Krudje er mittlen ljus og myrskur. Er det ikke Kristi år som stendur, så stendur okkur anna år. Og hvor stendur at han fyrir det? Satan. Og Satan legger ikke at træt Kristi. Kristus stendur i seg sjálvun. Han er fullfudjavur. Han er fullkommen. Tu hever ikke graupa nå djupt og i Guds år enn gane. Og så er du svenker, og så først du etter øron. Det er egentlig til at tar folk fyr etter øron. Og jeg fer etter øron, til å genga vi øron, til å færa vi øron. Hvor først vi øron? Tor bror Krist, hvor først vi øron? Til at hårast mot Kristi. Og han setter det opp som at det er imot Kristi. Jeg skal lese det etter. Være tikkun, at det ikke nekker med vår hertetje til å rena. Hertetje tikkun, jøgnun heimspekje. Være til at ikke nekker med vår til å komme, så hører du, ja, det lyst akkurat Bibelene. Det er interessant. Man da øye felags raut, tar ikke felags raut. Heimsins ande og Guds ande er kvørsun ande. Kristus og Belial er kvørsun. Kristus og Satan er kvørsun. Myrskursens rydje og ljausens rydje er kvørsutt. Det kan ikke blandast, og det øyer ikke til felags. Sjalt anker ting kunne du heldig deg tangera til lujtjast, du varst. Men det er kvørsutt rydje, det kvørsun heimur. Det er det. Være tikkun, eller si atur, være tikkun, at ikke nekkar med vår hertetje tikkun. Rena det. Det vil si at du sitter vi til sanna godlunnen, til sanna rujdomnen, til sanna visdomnen, til sanna kunnløyganen, og i Kristi. Og så kommer anker fra hine rujdomnen av, fra Fudjendans lande, kommer vi Platon og Sokrates, hevde lysi her. Sars du? Hik? At det er akkurat Paulus i okravsen her, hik? Okravsen er Lucis Kristus er åren. At det er gav filosofi, at det er gav tankagongt. At det er bare sindra rattvise usen her. Og sindra rattvise. Det er bare sindra av ja, man at det ikke har vært det som har vært felags tankagongt og ut i tøyene og bla bla bla. Og så for du har fyllt seg tøy, og du vil flottur bort fra Kristi. Sars du? Så ble Kristi år ikke langer goddommelig, ikke langer absolutt sannløyge. Og årene i Nya Testamentet, nå så ble det blanda. Så ferdig alt, så ble alt flatt. Alt fer en felags nevnare. Er det så løsner? Og så har du mist godle. Sars du, og med og sier vi mye gjør at det skal ikke nekve skitter opp i. Skitter opp i godle, for det ikke rønt mer. Godle vil rønt så i elden, og så er det rønt godle. Først du at brea til atter og blanda alt mulig tin og alt mulig tvattl og målt og grøt opp i, så kan det ikke langt brukast. Det må rønnsast atter. Men vi tar og finner til røyne og til sanna. Vi sitter vidt i. Være tikkun at ikke nekkar med over hertetje tikkun, jøgnen heimspetje og fafongta vittlo. Vein deceit. Etter sige manna, Sokrates og Platon og hva søren jeg ikke ansvar hva det er, alle tar menn. Tar ikke godkommende kjøttet. Tar ikke tala år fra god. Vi sitter vi Guds år. Tar sitter vi bløren. Etter badna lærdom i heimsins, og ikke etter Kristi.
Det som utanför Jesus Krist självan, profeterna og apostlar hansara som han utvalde seg å skriva sitt år, det som utanför Bibeln ikke etter Kristi. Slett ikke. Tog skulle vi takka Guds års avværingar for fullt. Jeg leser nå i 4 Korint 2. Det er best å lese tinge, å lese avsnitt i usen i hold. Vi leser fra 9 til 16. Men han som skriver stendur, ei jeg hever ikke se etla øyra hørst, og jeg heldur hava kommet inn i hjersta mans, tar loter som god hever firebygve, firerøyka, til torra som elskar han. Men god hever oppenbæra okkon tøyr, hesa loter, vi andasøynun, til at anden rannsakar allar loter, ja hinnar djupo loter gods. Til hver meavur kjenner loter mans, utan ande mans som ui honom. Enta såleis loter gods kjenner onge meavur, utan ande gods. Nu, vi tava finnje ikkje anda heimsins, men andan som av gode, har vi finnje inn her, han bor i okon, at vi måtte kjenne tar loter som frukt givner til okkara av gode, tog at han anden som vi da finnje, han langt rannsaka alla loter gods, og så god giv i okkon han og i okkon, og giv okkon sitt år, vi kunne finne alla loter og i hansara åre, og vi hansara ande som bor i okkon, han vil lete opp sitt år fyrir okkon. Men andan som frukt given okkon av gode, hver loter òsne vi tala, ikke i åren som visdommer mans, hva er det? Til filosofi. Til naturlig visdommer. Til visdommer av sin heime. Og ta frest at jeg kan produsere til reivagass. Utur Platon og Sokrates og ditten og datten. Reivagass. Jeg sier der satt. At vi måtte kjenne til, hver loder òsne vi tala, ikke i åren som visdommer mans lærer, men som halge anden lærer. Han lærer okkon, høyla anden. Vær du lærdur av Guds anda, ikke av griskun og latunskun, og russiskun og turskun, kavhøytnun, reivreindun filosofun, som Satan har pumpa atan fra, og filtar vi Satans ligg. I sidar satt, eller spettig godt heldur. Men som halge anden lærer, berande saman andliga loter, vi andligar. Høyla anden lærer okkon andliga loter, vi til at han lærer okkon at samanbæra skrift ved skrift, sånn at du finner eit petti her, eit petti her, eit petti her, som ødel relaterer til hvert anna, og så feier du det saman, og så hever du eit fjall, du hever ein læra mynd av sannløkene. Vi at relatere disse tingene til hvert anna, så først du å sødja alt hvordan det Og det som utanfor Kristi, det som av heimspetje, fafangtar vittlo, utanfor Kristi, til av sin heime, til ikke av Guds anda. Og vi taler ikke tar loter som visdommer manslærer, vi taler tar loter som ande Guds lærer, vi at samanbæra andliga loter, vi andliga loter. Og det innanfor Guds år, tar andliga loter vi samanbæra og tala, ui her, angærastande. Og en maur for 2 måneder siden fortalte meg at han var troboere, og han var vi til ankra fund, her som en fulle sæler av ungdom sett, studenter og et eller annet. Og det finnes bisp, Jekvann Fruriksson, tikkara bisp, han ikke moin, han ikke i mer, han ikke petti i mer. Han skulle ha et år for sin ungdom. Og han snere i akkurat vært troboere i noen år, og han var spent til, hva man for å sige? Og han var så djupt skuffa av rævnen, tog han tala i ikke Guds år, han tala i filosofi, og heimspetje,
og gav dem noe råd til å få bedre liv, og det var et lærdommer, det var til nytt og Anke fingrapøyken av Jesus, anke år om Golgata, anke år om fyrirgjeving, syndana fyrirgjeving, jøgnen omvending, sanna, og et satt møte vi Jesus Krist av ved til Damaskus, anke slukt, fullstendig av null. Filosofi i stegen. Hva til helvetesvesen her? Så stendur vers 14, men i naturlige mæveren tekur ikkje vi lotunum av andagods, til at tøyr honom favitska. Og heldur kan han kjenna tøyr, til at tøyr andliga grøynair, og han hever ikkje andagods, han hever ikkje møvlega fyrir at skilja lotunar av andagods. Du måst heva andagods fyrir at skilja lotunar av andagods, og til tess måst du være endurfødder. Endurfødder. Ta kjemmer Guds andi inn uti. Han kjemmer ikke uti vid badnadaup eller kommersjon eller nekka anna piss. Anki! Han kjemmer uti tatt frelstur. Anki anna. I naturlige mævren til den endurfødde mævren som bare hoksar vid som naturlige sinne. Han teker ikke vi lotunen av andagods, han teker ikke mot honom. Tøyr honom favitska, tøy tåler seg avfrelst og prestander ikke Guds ord, tøy taler der ikke Guds ord, tøy lesa det, tøy der moe, og så færer der og over til filosofi. Jeg har sett det i Glivra kyrkjo. Jeg har sett nok av det, jeg skal omgang høre dator. Tar under favitska, og heldur kan han kjenna tår, han kan ikke kjenna tår. Du tar andaliga grøynair. Du byrjar ikke kjenna, du byrjar ikke suttja nekka ljøs og i Guds år iver høvur, fyrir enn han som livsins ljøs. Hansins ljøs, Jesus Kristus, kommer inn og i tutt hjärsta og djevet her ljøs. Halleluja. Han Guds ljøs. Men han som andaligur, andligur, dømer allar loter, tauver sjálfur han dømtur av ongun manne. Til hver over kjent ho herrans, at han kan undervisa honom. Hver filosofer hever kjent ho herrans, at han kan komme opp med bøyblene og undervisa bøyblene. Og undervisa okkon okkara kristne trygg, vi Sokrates og Platon og alt anna bras. Ongen. Hver over kjent ho herrans, at han kan undervisa honom. Spurnartekken. Det kan si at det er ongen. Ikke ein kleiva gjør. Kristus littur. Oppom alt. Han høvur. Men vi hava ho Krists. Vit. Hver er vit? Vit frelstu. Vit kristnu. Hava ho. Vit hugsa så som Kristus. Vi som elskar hans år, gøymer hans år i okkara hjärsta, vi som hava Guds anda i okkon, ikkje å være løyt av honom, ikkje heimsens anda. Vi tar ho Krists. Hev to ho Krists, og kør at det her hansbekje, og tøma vittlo, og skrell. Og Jesu Kristi navn. Amen, amen, og amen. I ferie nu i Jøknun, Gjerninger apostlana og i ensku King James, og for å vise der kvæta stendur kvæta prætikav. Acts chapter 8, verse 4. Jeg bruker ensku til at hun farva, til å finne det. Therefore they that were scattered abroad went everywhere preaching the word. Then Philip went down to the city of Samaria and preached Christ unto them. Han prætika i Krist, ikkje filosofi. Vers 12. But when they believed Philip preaching the things concerning the kingdom of God and the name of Jesus Christ, they were baptized, both men and women, men and women were doped.
Vers 25, and they, when they had testified and preached the word of the Lord, ikke Platon. Vers 35, kapitel 8, then Philip opened his mouth and began at the same scripture and preached unto him Jesus. Han byrjar fra det samme skriftåren og prætika honom Kristus, eller Jesus. Ja. Det var det som han prætika i. Han prætika honom Jesus. Gjerningar apostlarna 22, and he commanded us to preach unto the people and to testify that it is he which was ordained of God to be the judge of quick and dead. Han beg okkuna prætika og vittna, prætika kvært, sutt års, ikke anna, ikke blanda heimsins svass og reiva gass, ut satans reiv og boi. Ta gera dit. Ja. Reiva gass. Gjerningar apostlarna 13:24. Jeg ikke pen åra bruk om at det reiva gass her. 13:24, and the word of the Lord was published throughout all the region. The word of the Lord. Ikke filosofi. 14:3, long time therefore abode they, speaking boldly in the Lord, which gave testimony unto the word of his grace. Ja. 14:21, and when they had preached the gospel to that city and taught many, they preached the gospel and taught. Så blanda onki anna svansu på i. 15, det ikke bruk for det, det spittler. 15:35, Paul also and Barnabas continued in Antioch, teaching and preaching the word of the Lord with many others also. Teaching and preaching the word of the Lord. Det burde lærte Jekvan Fredriksson og Meinar Svartaløy. 16:32, and they spake unto him the word of the Lord, and to all that were in his house. Der prætika fyrir allan som var i huset hans Herrens ord, og anna. Så da kapitel 16, vers 2, and Paul, as his manner was, went in unto them, and 3 Sabbath days reasoned with them out of the scriptures. Han samtala vi tar ut fra skriften, blant annet Anna Svansupoi, opening and alleging that Christ must needs have suffered. Så prekvar han Jesu lojing, and risen from the dead, and that this Jesus whom I preach unto you is Christ. Så det var Kristus fokusera. Det løyde til Jesus, ikke anna. Det gjør årene til bispi ikke. Så da sier han vers 11. These were more noble than those in Thessalonica, in that they received the word with all readiness of mind, and searched the scriptures daily, whether those things were so. Det hørte Paulus prætika, så førte heim og kanna av skriftene dagliga, jeg finner det om disse tingene som Paulus sier prætika var sånn, om det passer jeg. Vers 18, because he preached unto them Jesus and the resurrection. Han prætika til om Jesus og opprørsene. Bæra øyna for i alle apostlasøvene, eller gjerningen apostlarna, sarstu Paulus iverhøver nevna nekran griska filosof, han nevner ikke ved navnet, han sier bare øyns og tykkara egno skrivare hava sagt, og så citerar han onkran griska filosof,
han kallar det poets, til tar han fer nian Areopagos, ikke nøyt, av Mars hedge. Til kapitel 16, vers 28, for in him we live and move and have our being, as certain also of your own poets have said, for we are also his offspring. Han brukar det her, han vet akkur som onkel Griskur skriver i skriva, han brukar det her som ingangsløy til disse her høytene som ongan det har hørt evangeliet. Men så tar han kommet inn vid høy, bare for å fenga til øyrer, så fer han ikke og bare brodera vojar og ta seg om til. Nei, han kommer inn av evangeliet ut fra høy. Tui han sier i vers 29, for as much then as we are the offspring of God, we ought not to think that the Godhead is like unto gold, or silver, or stone, graven by art or man's device. Det var det som grekkarne hiltu. Ta hiltu til at de kunne gjøre goda mynder, og tilbya god og gjøkken til myndinar. Og så at de gjør seg en god, som de kallar til en avkunna god. Hvis det skulle være en god til som vi ikke kjenner, så tilbyr vi framfor honom, så har vi et indirekta tilbyr han, og så hilder det være godt nok. I behøver ikke. Vers 30. And the times of this ignorance God winked at, but now commandeth all men everywhere to repent. Nå bor han omvending. Omvending til hvert. Fra tog som du hadde fyllt, til en sanna god. Ja. For he hath appointed a day in the which he will judge the world in righteousness by that man, to Jesus Christus, whom he hath ordained, whereof he hath given assurance unto all men, in that he hath raised him from the dead. Halleluja. Kapitel 8, vers 11. And he continued there a year and 6 months, teaching the word of God among them. Teaching the word of God among them. Det var det som han lærte. Og det var det som han fikk, det var det som apostlene fikk og hava skriva nyer, og god har haft omsjøn vi tog hva skulle veljas det ur, hva var rønt, hva var av sånn inspirera av honom, og så har han samlet det, god har haft omsjøn vi har samlet det, og samlet det i sinne bøk, og utelætt i apokryfene av røtten. Det har angående vært parster av Guds åre. Det har vært og i gamla tog sett der, i mittlen gamla testamentet og nutja, til gamla testamentet enda i cirka 500 fyrir Krist, så var det en tog her som jødene var utleggt, og god tala i ønske, men tar skriva av nyer, apokryfene. Men så byrja i god atra tala nær, Jøgnen Johannes døybaran, og så Jøgnen Sånsson, og så Jøgnen apostlanar. Ta byrja Guds år atter. Og så Guds kanon, Guds kanoniske bøker, samleier og innsikleier, og lukkaier, og til Bibelen. Bibelen. Ja. Kapitel 8, vers 28, for he mightily convinced the Jews, and that publicly, showing by the scriptures that Jesus was Christ. Jeg viser der hvert år prætgav. Ja, her må jeg faktisk velja bort seg ur onker ting, til her så nek, vi kan ikke lese alt. Det 8 verset vil stekka vi til kapitel 24, vers 14. But this I confess unto thee, that after the way which they call heresy, so worship I the God of my fathers, believing all things which are written in the law and in the prophets. Han tror i ötlen luton, som var skrivet i lovene, til Moselev, og profeten til ötlen profeten i Gamla testamentet. Det var det som han tror. Han blandar ikke grikst svass og pøy, Jakob Fredriksson, ikke. Eller tuskan, reivrentan, nazistiskan, filosof.
Jeg kallar reivrendar, det har vi ikke problem av. Det kan du ha problem av hvis du vilt. Så det tog du ikke tål da. Så det tog du slett kjærst røynur. Og da vet du at du slett kjærst. Iver over ikke. Vers 24 og 25. And heard him concerning the faith in Christ, and as he reasoned of righteousness, temperance and judgment. Han talar om rattvise, frahald og døm. Han tar seg om døma det. At det kommer en dømur. Men det gjør det han også nye annet. Ifyr grikkonen, da han var Areopagos, tar seg om til at God til å sett en det her som han får døma menneskene. Vi rettviser av til mannen som han har røst opp. Tar prætik av Jesus Krist, tar prætik av hans deg av krossen, tar prætik av hans opprøsten, tar prætik av hans attekomo, tar prætik av døma det. Hvor skulle vi fære ut om det? Kapitel 26, vers 20. But showed first unto them of Damascus and at Jerusalem, and throughout all the coasts of Judea, and then to the Gentiles, that they should repent and turn to God and do works meet for repentance. At de skulle vende seg til Guds, til sin sanna God, jøkken sånn hans Jesus Krist, og gjøre gjerningar som høstelig for omvending. Man gjør ikke gjerningar for å være frelstur, men som frelstur så får man å gjøre rattvusar, høyleier gjerningar. Så det kapittel 28, vers 23. And when they had appointed him a day, there came many to him into his lodging, to whom he expounded and testified the kingdom of God, persuading them concerning Jesus, both out of the law of Moses and out of the prophets, from morning till evening. Sars du? Her tås han vi jøtar, og i Rom det her, og han prætika for dem, og han rønner sannfører ut fra Mosele og ut fra profeten, du tar det som du har kjent, men her nok å takke av. Her nok å takke av. Tog sars du, og i Nye Testamentet, fer etter fer, ta vært her oppfylt. Ta vært her oppfylt som Jesaja-profeter skriver i. Ta vært her oppfylt som Jeremia-profeter skriver i. Og tog kan du vise at det som stendet skriver i profeten, og sier hetta tåsar om Kristus, og således pøyga jøden av Kristus. Og tar han tåsar vi grikkanar, så lukka brukte han øyn, bare lukka for å få innpass, men så tar han finnes innpass, så prætika han ikke griska filosofi for dem, til ånga frelsande kraft i vrøvur. Nå så prætika han Guds år for dem. Prætika til Guds år, bygga Guds år, les Guds år, et Guds år, du ikke bruk for nøkron utanfor det. Og Jesu navnet. Amen. Ja, nu blir det nok så sant, men må jeg skøyte på i dette video her, at det er at til sjåvande ikke det som jeg sier, at det synd at øya bøker, allar bøker, altså. Og det er ikke det at det synd å lese hverske filosofer, eller for han skulle koranene, eller hva som helst, altså. Jeg kjenner tryggvande folk som øya koranene, og har lyst gjennom jøgnen for at vite hva det stender i her, altså. Men det som jeg mener vi til at tar man for å blanda det sammen, og bytja av bæge, det her vi der. Eller blanda, her var Kristus pluss og anna, det her vi der. Bare så du skiljer meg rett. Men hit som jeg skulle komme inn og avvære i møte. Jeg har ikke gått høy nå, men la meg lukka gjøre det lukkavel. Det science, vissent, vitenskaper. 4 Timotheus 6:20, og Timotheus, varvøy det som tære lite til, skudjande vannhøylegar og fafongtar blabbaner,
og motstøver av vitenskapet, falsliga så kallavon, and oppositions of science, falsely so called. Her sier Bibelen til Dale Victor, tar sier kunnskaper, som er avratten så kallavon. King James sier science. Og det er akkurat fra voisint og vitenskapet er kristendommen fær sina største motstøvo. Hikk etter hessa sendingen til heina oppi skårene. Her som del rent av høytningen. Hikk etter tom sendingen. Det tar seg at Darwins læran er så vel prekva, hun er ikke prekv. Det er bare en teori. Her er ikke 8 prekv. Det er størst hål, at det er størst hål i hjørne, holdt ned til helvedes. Alle vitenskapen som man passar slett ikke. Det som kan egløyast, det som kan visast og demonstrerast, ja, til alt levet hui. Du kanst ikke en gang egløya, hverst egløya, eller demonstrera til at gjøre en rundt. Det som våre egløyt og demonstrera, det er at hun fløtt. Særlig synes du tror jo arne. Det er folk ut alla hjørne og det som gjør kanningar som kanna det, vita det av, prøva det av, og tar koma etter tog at hjørnen hever anka kurvo iver høver. Det var en maver som fann på det, eller kom til det, at hvis man fann 3 fjall som var lykka hø, som var så lengt fra på øren som møvlet, lykka hø, vi sier 1500 meter hø. Trudger fjalla tindar 1500 meter hø gir kanskje en halvtrus kilometer, her den 3 en halvtrus kilometer, eller 30 kilometer vekk, og sjåret. Hvis han så var av til 4 fjallene, og var øyen i hatt, som var akkurat 1500 meter, hvis noe kurva var av hjørnet, og dette var en som tror på globus. Han ville gjøre et preg som skjer til seg her teoriene nyer, som nå kommer fram, at hjørnet fløt. Det er ikke langere en teori, det er det eneste som kan pregvast, at hun fløt. Og han fann så av korsen hun hikk, her 3 fjall, og han fører så her til, og dette var tindar. Og han fører vi en gauen kamera og vadepass og alt det her, og stilla i kamera og en sånn platt, og målte hessa trutjar fjallatindanar. Han 3 åtte å være 20% nere. Han åtte å falla 130 meter. Han 3. Tog at dette kan råknast ut. Du kan råkne ut hvor lengt det vekk, og så kan du finne det av hvordan jeg tar øyret falla, eller lakka. Og han målte, altså, her var ungen kurva, ungen. Og han demonstrerer dette så. Han råkner det ut hvordan jeg tar lakka, og hvordan jeg tar 3 fjallet åtte jeg lakka, men det var ikke lakka. Ikke nekka som helst. Så jeg sier der at han vysinden, og i det store det høyla, alt det som er menningalæren, alt det som er globus, det koperniska gjerarmodellet, det er fullstendig sataniskt og falskt. NASA er en satans liknur enn til annan. Det har ikke vært på mannen, og så lengt fra tog på Mars, eller nekastan. Alla myndir du sørst av planeten jo malajar eller gjør det telto. Ikke øyn tidsen vi kikara. Og alla disse myndene du sørst fra lengt ut tar forstilla seg hvordan det ser ut lengt ut i rumtene, det alt gjørs på telto. Det vet ikke neka som helst. Vi lever av en flætare, rundare gjør,
vi ønnen høren, fastun koble i seg. Det passar så som Bibelen sier. Gjør så vel, jeg har fortalt deg det.